Gratulerer alle Liverpool-supportere med Premier League-seieren. 30 år har de venta. Der, ja. Se her. Hei og velkommen til nok en video. Anders Solund, og du ser selvfølgelig på Fotballskills. Er du ny på kanalen? Husk å abonner nå. Bare gjør det med en eneste gang. I dag så er jeg på vei til fotballbanen. Jeg skal ha litt skytetrening. Det er veldig lenge siden sist, så jeg gleder meg litt. Litt spent, litt redd for skade. Må ta det litt forsiktig. Men jeg tror jeg skal få til noen gode susere i krysset. Uansett, før jeg stikker dit, så har jeg et spørsmål til dere. Liverpool-fans, supportere. Har de humor? Tåler de en spøk? Skriv i kommentarfeltet hva du mener, og så skal vi snakke mer om det senere i videoen. Et par susere der i høyre kryss. Føler foten er ganske bra, men jeg kjenner at jeg skal ikke holde på for lenge med det her, i og med at det er så lenge siden jeg har trent skuddtrening. I hvert fall knuckleballs. Så uansett, nå har vi på en måte truffet, eller jeg har truffet, og dere har sett på høyre side. Jeg må jo få et par susere i venstre side også, før jeg gir meg. Så ja, kjør på med det nå. Det er tydelig at jeg er inne på noe der. Beveger meg mer og mer mot venstre. Legger inn litt margin. Så skal vi se nå om jeg klarer å få den helt borte i hjørnet. Så jeg har tre ganske like der på rad. Prøver en gang til. Helt i venstre. Ok, da tror jeg skal gi meg mens leken er god. Et par gode skudd der, for å si det mildt, i venstre kryss. Veldig fornøyd med det. Nå stikker vi, ja, kanskje vi skal stikke et annet sted, det var litt mindre bråk. Yes, da skal vi snakke litt om Liverpool og Liverpool-fans. Først og fremst, gratulerer til alle Liverpool-supportere. Velfortjent seier Premier League. Jeg synes virkelig dere fortjener det, og Liverpool har per dags dato det beste laget i England, uten tvil. Det tror jeg egentlig alle er enige om, at det var fortjent at Liverpool vant. Men dagen etter at Liverpool vant, så tenkte jeg, det her må vi lage en video om, for det er noe som engasjerer mange. Så da lagde jeg ikke noen video på YouTube, men jeg lagde et lite klipp på TikTok, hvor jeg gratulerte alle Liverpool-supportere med seieren. I dag så må vi huske å gratulere alle Liverpool-supportere med Premier League-seieren. 30 år har de ventet, og dere får nyte det, for det blir cirka 30 år til neste gang. Gratulerer med dagen! Og da klikket de i kommentarfeltet. Veldig mange skjønte ikke at jeg tullet, og det er greit. Det har nok sammenheng med mye med alder, at de aller yngste har kanskje vanskelig for å se ironi, og så er det selvfølgelig noen som er eldre og som ikke skjønner det. Så uansett, tanken var jo
selvfølgelig å provosere litt, men det var jo en spøk. Ja. Så det som skjedde da var at jeg lagde jo en 3-4 andre videoer om akkurat det samme, og fikk mye respons på de også. Ja. Men for å svare på spørsmålet jeg stilte i starten av videoen, tåler ikke Liverpool-supportere en spøk? Skjønner de ikke at jeg tuller? Eller har de ikke humor? Helt klart skjønner de aller fleste Liverpool-supportere er hyggelige mennesker som skjønner at man spøker, og kanskje slår en spøk tilbake om at Juventus for eksempel tapte nå sist mot Milan. Og det synes jeg bare gøy. Dere må gjerne slenge dritt om Juventus. Jeg skjønner på en måte den litt krigen der da, mellom laga. Så det veldig gøy. Men når man begynner å skrive helt sånn usaklige ting, så jeg svarte vel på en av de, men uansett, det her kanskje unge mennesker som ikke helt er klar over hva de skriver. Så jeg tenker, jeg tar ikke det så tungt. Uansett, jeg bare ville forklare om for dere Liverpool-supportere som følger med på YouTube-kanalen, og som kanskje har sett det på TikTok, at ja, velfortjent, gratulerer, og jeg unner Liverpool seieren, og jeg tror ikke det blir 30 år neste gang. Jeg tror faktisk de kan vinne igjen allerede neste sesong. Og så må det være lov å tulle litt med hverandre, at man erter litt hverandre hvis det ene laget taper og sånn. Det er liksom, det er en litt sånn morsom, altså en grunn til at man holder med forskjellige lag, det er at man kan liksom ha den, ja, kalle det diskusjonen eller krangelen da, med en sånn fin tone da, uten at det skal bli veldig sånn personangrep da. Det er en tendens til å bli det noen ganger, men det er veldig usaklig, så jeg tar ikke det så seriøst. Så hvis dere på en måte vil ha meg engasjert, så må dere heller komme med noen ordentlige argumentasjoner hvorfor Juventus er så dårlig da. Ikke bare si at de er dårlig, ikke sant? Nå skal vi trekke giveaway. Jeg hadde giveaway på TikTok. Vinneren kommer på skjermen her. Gratulerer til deg. Du må sende meg adresse og sånn på mail. Da går du inn på asun.no, så sender du meg en mail der. Og så skal jeg sende deg en gratis trikseball i posten. Der, se her. Oi, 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 oi! Nå er det vanskelig, altså. Møte hverandre. Oi, oi, oi! Veldig bra! 16, 17, 18, 19, 20. Ah, veldig bra! Kjura rundt. Sitter den. Oi, oi, oi! Litt kreativ variant. Se her, ja. Ah, ja, han kan jo trikse. Hva er det du tuller med da, Kaval? Ja, da, Jura rundt.